Skal vi spise mindre kjøtt eller mer kjøtt? Vi skal spise mindre kjøtt. Vi skal ikke nødvendigvis holde på å spise kjøtt, men det er mye sunnere å spise mer grønnsaker og mer fisk. Det er mye bedre for miljøet å spise mer grønnsaker og mer fisk. Det er mye bedre for klima å spise mer grønnsaker og mer fisk. Det er mye bedre for lommeboka å spise mer grønnsaker og mer fisk. Ok. Sylvi Listhaug, er du enig i dette? Jeg mener det at det er opp til folk å bestemme hva de ønsker å spise. Det er altså ikke en politikers oppgave å fortelle folk om de skal spise det ene eller andre. Men dette føyer seg inn i rekka for Miljøpartiet De Grønne, som er et parti som ønsker å fortelle folk hvordan de skal leve, bestemme over livet deres. Vi ser nå i Oslo hva som skjer der. Det er påbud, reguleringer, det er skatter og avgifter. Jeg har forstått slik at dere ønsker dere en kjøttfri dag ved alle statlige arbeidsplasser hvor det serveres kantinemat. Ja, det ønsker vi oss, fordi vi har 6 kjøttfulle dager. Og da er det en veldig godt eksempel at folk får anledning til å smake alt det strålende det går an å lage av vegetabilske produkter. Og det prøves i Oslo. På en dag, dette skal vi prøve til Oslo. Og det er, alt dette går ut på er at på en dag, som man bestemmer selv, så får man servert bare grønt fôr, og så får man smake hvor fantastisk godt det smaker. Veldig mye rart i Oslo, dette er en av deg. Og jeg synes at hvis du ønsker å la være å spise kjøtt en dag, så la være da. Men la alle andre som ønsker noe annet få lov til å leve livet sin i fred. For er det en ting politikerne ikke trenger å blande seg opp i, så er det i hvert fall hva folk spiser.